Nightmares har fått sin andre DLC-utvidelse, og det var den du så et glimt av i starten der. Mitt navn Rune Fjell Olsen, du ser på Level Update, og apropos mareritt, må tro om det ikke er noen sjefer i EA som sliter litt med å sove om netten om dagen. For det har mildt sagt stormet rundt utgivelsen av Star Wars Battlefront 2 de siste ukene. Mange reagerer voldsomt på lootbox-systemet spillutgiveren Electronic Arts har innført i spillet. Det er et system som i praksis er det som kalles pay to win. Man kan oppnå den samme progresjonen av å bare spille spillet, men man kan kjøpe en haug med lootboxer og få et lite berg av oppgraderinger umiddelbart også. For noen dager siden ble det for eksempel kjent at man måtte spille rundt 40 timer for å låse opp muligheten til å bruke Darth Vader i spillet. Og når EA svarte på denne kritikken på Reddit, førte det til flere downvotes enn noen annen post på Reddit noensinne. Akkurat som under betaen tidligere i høst, nytter det derimot å protestere. Prisen for Darth Vader og de andre kjente Star Wars-figurene i spillet er det siste døgnet kuttet kraftig. Og EA forsikrer om at de skal jobbe videre med lootbox-modellen. På onsdag den 15. november tropper de til og med opp i Løvens hule for å ha en Ask Me Anything-session på Reddit. Her er det bare å finne frem popcornet, folkens. For dette begynner å føles litt som en krig om blockbuster-spillenes fremtid. EA og DICE har erstattet betalt DLC og Season Pass med et progresjonssystem knyttet til lootboxer og mikrotransaksjoner. Og spørsmålet er om det er greit eller ikke. På den ene siden kan man naturligvis la være å bruke penger på lootboxer og bare bruke det man tjener og vinner in-game. På den andre siden kan man havne i kamp mot spillere som er mye bedre rustet enn deg fordi de har brukt mye penger. Og så kommer jo gambling-elementet på toppen av dette, et besnærende system som kan friste mange til å bruke mye mer penger enn de egentlig har råd til. Jeg mistenker også at utrullingen av lootbox-systemet er ekstremt nøye planlagt av EA her. De startet med ekstremversjonen av systemet i betaen, og gjør nå gradvis justeringer til de har nådd en sweet spot der protestene ikke er så høylytte lenger. Omgangssjuke er kanskje ikke så ille når det settes opp mot svartedøden, liksom. Denne sagaen er uansett på ingen måte over, og lanseringen av Star Wars Battlefront 2 er for ordens skyld førstkommende fredag, eller onsdag hvis du har forhåndskjøpt. En liten oppfordring til slutt. Utviklere i EA og DICE forteller nå om et hav av hatmeldinger og også enkelte drapstrusler fra sinte spillere. Det er ikke greit, folkens. Protester for all del hvis du er uenig. Vis din misnøye på forumer og i sosiale medier og sånt. Send brev til din folkevalgte politiker. Arranger demonstrasjonstog, og så videre, og så videre. Og ikke minst, vis din mening ved hjelp av pengene dine. Så lenge folk kjøper spill som dette, vil de bli laget. Men hold protestene dine i en sivilisert tone. Please. Men EA gjør det ikke akkurat lett for seg selv heller. Midt i alt dette bråket her, kom de med en annen offentliggjøring som fikk mange til å himle med øynene. Spillgiganten har nå kjøpt opp Titanfall-utvikleren Respawn, som i sin tid ble grunnlagt av tidligere toppfolk i Call of Duty-grunnleggeren Infinity Ward. Ikke bare har EA nettopp lagt ned hele Visceral Games. Historien viser at det å kjøpe opp og så legge ned tunge, anerkjente spillstudioer ikke akkurat er sjelden kost i EA-systemet. Respawn jobber for tiden med et nytt Titanfall-spill, et helt nytt Star Wars-spill og et nytt VR-spill. Protect the pilot. Svenskene i Machine Games har nå avduket planen for mer innhold i Wolfenstein 2 The New Colossus. I de tre delscenene til Wolfenstein 2 følger du tre forskjellige personer i den amerikanske motstandsbevegelsen. Den 15. desember kommer den første historieutvidelsen, hvor du styrer ex-quarterbacken Joseph Stallion. Den 30. januar får du møte ex-OSS-agenten Jessica Valiant. Og i mars skal du til Alaska sammen med ex-soldaten Gerald Wilkins. Disse tre kapitlene skal tilby totalt 9 timer med nytt innhold.
De er inkludert i spillets Season Pass, men kan også kjøpes separat. Jeg anmeldte for øvrig Wolfenstein 2 i forrige uke, og havnet på en solid 9 av 10. Dette er et spill du ikke bør gå glipp av. Det er ingen tvil om at suksessen til PlayerUnknown's Battlegrounds har hatt en stor impact på skytespill-sjangeren. For noen uker siden fikk du en egen Battle Royale-modus i spillet Fortnite, og nå har også utviklerne av free-to-play-skytespillet Warface annonsert at en slik modus kommer i det spillet også. Her er det bare å stålsette seg. Dette blir garantert ikke siste gang eller siste spill som kaster seg på denne populære bølgen. Utviklerne av Pokémon Go har nå kastet seg over en annen populær franchise. Niantic jobber med et AR-spill til mobiltelefoner basert på selveste Harry Potter-universet. Harry Potter Wizards Unite heter det spillet, og forventet lansering er i 2018. Spillet skal være inspirert av både Pokémon Go og det forrige AR-spillet til Niantic, Ingress. Så gjenstår det å se om dette kan bli en like stor smash-hit som Pokémon Go. I ukens livestream samles vi i sofaen til Carl for å kose oss med Everybody's Golf på PS4. Kanskje blir det tid til flere kule partyspill når vi først er i farta også. Bli med på Twitch.tv/levelupnord onsdag 15. november fra klokken 19.30. Jeg får vel gjenta den der. Vi starter en halvtime tidligere denne uken, klokken 19.30 i stedet for klokka 8. Jeg håper vi sees! Jeg vil bare få nevnt at mitt valg av T-skjorte denne uken ikke er helt tilfeldig. Det er nok ikke bare jeg som gleder seg voldsomt til fredag. Helt til slutt i ukens episode av Level Update får du se at Tekken 7 får storfint besøk av en ny fighter til våren. Tusen takk for at du så på. Vi ses igjen neste uke. ノクト、誰から電話？ああ珍しいな。知り合いか？いいんじゃねえし。なるほど。ラースからか。仕方ない。食材の調達もある。ここは俺が行く。なんで？お前が行くと時間がかかるからな。な、え、何？どこ行くの？大体予想はついたぜ。なら、俺に任せとけ。ああ、何それ？絶対面白いやつでしょ。俺が速攻終わらせてくるかんね。で、どこで何すんの？いや、だから俺が行くっつーの。じゃあな。おい。Noctis Lucis Kylum。一狩り一足か。